Velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia, og jeg her med en Pias vektreisevideo. Nå har det blitt lenge siden sist, tror jeg, men det jo fordi at det ikke har skjedd noe særlig for meg nå siden jeg var på den tverrfaglige undersøkelsen, som var sist gang jeg filmet en vektreisevideo, hvis ikke jeg tar helt feil. Men i dag så var jeg på mitt første startkurs, og det det jeg skal snakke om. Hver mandag fremover klokka 8:30 så skal jeg møte opp på Moss sykehus for å være der på startkurset som da varer til 11:15. Jeg i en gruppe på 15 mennesker. Altså, nå har jeg startet. Det en veldig rar følelse faktisk å sitte med, fordi at jeg føler at jeg har ventet så lenge samtidig som jeg faktisk ikke har ventet veldig lenge. Hvis, altså, det makes no sense, men det logisk oppi her. Jeg kommer ikke til å lage en sånn vektreisevideo etter hvert startkursmøte, for det egentlig ikke nødvendig. Jeg kommer til å fortsette å oppdatere i vloggene, så da kommer jeg på en måte til å snakke litt mer om det i vloggen enn jeg gjorde i dag. For i dag så ville jeg på en måte ikke gi alt bort i vloggen, for da det jo ikke nødvendig å se på den videoen her. Så hvis dere ser på vloggen jevnlig, så kommer dere til å være oppdatert. Jeg skal neste mandag, og så skal jeg ha en uke fri, for da vi jo på ferie. Så da får jeg ikke møtt opp, men så reiser vi tidligere hjem fra ferien for at jeg skal kunne være med på neste, fordi at jeg har bare en viss, et visst antall dager jeg kan gå glipp av uten at jeg da ikke får liksom startkurset godkjent, og når jeg først har satt i gang så det veldig greit å få det godkjent. Jeg har taushetsplikt for det meste som foregår på møtene, spesielt av hva som blir sagt av andre. Jeg kommer ikke til å si noen navn, men jeg tenkte jeg kunne snakke litt om min oppfatning og mine erfaringer fra møtene, for det kan jo jeg dele så mye jeg vil, og det vil jeg jo gjerne dele med dere. Som dere vet, så synes ikke jeg det kjempegøy å være i situasjoner der jeg skal treffe nye mennesker, spesielt ikke alene. Og det var ikke noe annerledes i dag. Jeg har sett fram mot dagen i dag med en litt sånn skrekkblandet fryd. Fordi at det helt ærlig det jeg har vært. Jeg har vært nervøs, jeg har vært redd for dagen i dag, fordi at jeg går nå en, hva skal jeg kalle det, ikke skummeltidig møte, men det jo mye forandringer, noe som jeg igjen ikke liker noe særlig det heller, men at det skummelt å gjøre det her alene. Det skummelt å skulle sitte i et rom sammen med 15 mennesker jeg ikke kjenner alene. Jeg merket det i dag, at jeg tror på visse tidspunkt at jeg så skrekkslagen ut, og jeg lot merke til at han kurslederen så litt ekstra bort på meg innimellom, for jeg tror jeg så ut som liksom, hjelp meg! Jeg tror jeg hadde det uttrykket, men det igjen på grunn av angsten min som på en måte kicker inn, men som gjør at jeg sitter der, og jeg merker at jeg sitter veldig liksom sånn, for at jeg kan være ikke se meg, ikke se meg. Som første inntrykk så har jeg den tro på at jeg skal nå dele denne erfaringen her med 14 mennesker som faktisk veldig all right. Noen snakker mer enn andre, men sånn blir det fort i et sånt jeg sier ikke mye. Hvem ble overrasket nå, liksom? Sånn er jo jeg. Altså, jeg må for det første bli litt varm i trøya, for jeg tør å si noe særlig. Det heller ikke sikkert jeg kommer til å si noe særlig. Jeg håper at jeg kommer til å tørre å dele erfaringer hvis det blir en gang der snakk om på en måte, ja, tidligere erfaringer med mobbing, hva det nå måtte være, så håper jeg det at jeg klarer å på en måte ta meg litt sammen og dele mine erfaringer også. For det litt grann hvorfor man har sånne møter også. Det jo for at ikke bare jeg skal høre andre, men kanskje noe i min historie kan hjelpe noen som sitter på kurset sammen med meg. Jeg jo flink til å dele det med dere, så jeg håper liksom det at jeg skal klare å få det til når jeg sitter og prater med mennesker face to face, og ikke bare når jeg prater med et kamera. Dagen i dag var egentlig en mer sånn introduksjon enn noe annet, egentlig. Vi ble kjent med kurslederen, vi ble kjent med brukerrepresentanten. Brukerrepresentanten en person som skal være der hver gang, som har vært gjennom det vi nå skal gjennom. Enten så har de blitt operert, eller så har de valgt et sånt rehabiliteringsopphold-ting på 9 uker. Så vi har blitt kjent med de to i dag. Brukerrepresentanten snakket en del og fortalte sin historie, noe som var veldig interessant å høre på.
Vi måtte også gå rundt i rommet og introdusere oss selv, noe som var sånn halvveis skummelt, halvveis ok. Når jeg skal introdusere meg selv, så pleier det å gå greit, fordi at jeg vet jo hvem jeg er. Jeg vet hva jeg heter, jeg vet hvor gammel jeg er, og jeg vet hvor jeg bor. Og så slang jeg også på det at jeg hadde en tvillingssøster som hadde vært gjennom det her, og da kjente han kurslederen min. Han hadde en sånn kommentar at, ah, det er der jeg tror jeg har sett deg før. Så han har vi sett Guro når Guro var gjennom det her. Guro hadde ikke noe direkte med han å gjøre, det hadde hun ikke. Vi snakket om forventningene vi har til kurs i dag. Jeg innså det når det spørsmålet kom opp, for da skulle han skrive ting på et ark sånn at han kunne ta vare på det. Og jeg innså da at forventningene mine har blitt litt borte i det faktum av at jeg føler det at jeg har så stor kunnskap om hva dette startkurset kommer til å gå ut ifra på grunn av Guro har snakket så mye. Så jeg innså plutselig det at jeg hadde ikke så veldig mange forventninger til det. Noe som på en måte er litt dumt, fordi at det her er ikke Guro sitt kurs, det her er ikke Guro sine opplevelser, det her er mitt kurs, det her er min erfaring og mine opplevelser. Så jeg må på en måte innse det at selv om jeg kanskje jeg vet det teoretisk, og jeg vet hva som kommer til å skje på startkurset, sånn at jeg vet temaene vi skal gjennom og sånne ting, så må jeg legge fra meg litt grann Guros erfaringer, og så må jeg huske at nå er det på tide at jeg har mine. Så jeg kan jo fortelle dere noen vi skrev opp. Det var blant annet øke og holde motivasjonen. Jeg har en skrivebok her sånn at som vi fikk på kurset som jeg skal ta notater i hver gang. At vi får informasjon fra fagfolk. At vi får verktøy til å utnytte kunnskapen vi har. For det var en sånn ting som flere av dem sa i dag. Og det er en ting som jeg også skal liksom, hvis jeg er helt ærlig med meg selv, så sitter jeg på mye kunnskap, og jeg sitter på nok kunnskap til å faktisk vite hva jeg bør gjøre, men det er det å ha verktøyet til å klare å gjøre det som er problemet. Og brukerrepresentanten sa noe som jeg skrev ned her, fordi at jeg synes det var så bra sagt, og det er å slutte å slanke seg, og gjøre endringer i stedet, for det her er ikke en slankekur, det er en livsstilendring. En annen forventning var å finne nøkkelen til livsstilendringen som vi nå skal gjennom, gjøre allianser, noe som vil si at vi har mennesker vi kan på en måte gå gjennom det her sammen med, for det er veldig, veldig viktig. Kom i bedre form, og så er det også den at vi faktisk skal ha det gøy sammen. Det her skal ikke være kursdager som vi skal sitte i 2,5 timer og være liksom kjempealvorlig og liksom bare ta for oss det alvoret i dette her. Vi må kunne ha det gøy sammen, vi må kunne le, vi må kunne spøke, for da blir erfaringen og opplevelsen mye, mye bedre av det. Etter kurs i dag så sitter jeg igjen med en veldig positiv holdning til resten av kurset. Jeg er også litt skeptisk, men det er jeg som alltid. Altså, jeg er alltid skeptisk, men det er ikke så mye kurset sin skyld. Det går på mine egne følelser. Så jeg tror det at jeg kommer til å få like mye ut av det her som Guro, fordi at jeg vet at Guro hadde noen ordentlige sånne aha-opplevelser på dette når hun gikk på kurset sitt. Og jeg tror det at kurset kommer til å gi meg like mye, hvis ikke mer. Så som sagt så kommer jeg til å fortsette å oppdatere dere i vloggene hver mandag, og så får jeg se når jeg tar oss og lager en ny vektreisevideo, kanskje når jeg har kommet halvveis. Jeg skal gjennom en badedag blant annet, der vi skal ha trening i basseng. Etter den dagen tror jeg kommer til å lage en vektreisevideo, for der er det mye følelser inn i bildet, så det kan være en interessant video å lage. Hvis dere liker at vi lager disse vektreisevideoene, så gi den videoen her en tommel opp sånn at vi vet at vi fortsetter. Har du noen spørsmål utover det jeg har snakket om i dag, så legg igjen en kommentar, så skal jeg svare på dem. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!